Andre jul da, så er det kinopremiere på den første tegnefilmen om Kaptein Sabeltann. Men allerede nå skal du få en liten smakebit fra filmen om Sørlandets skumleste sjørøver. Kaptein Sabeltann! Kaptein Sabeltann! Mannen som har skapt kapteinen på Den sorte dame befinner seg også på et sort skip. Terje Formoe er nemlig på Norges turné med Kaptein Sabeltann sammen med Se og Hør på Hurtigruta. Ja, dette her er egentlig Kaptein Sabeltanns signeringsferd fra Oslo til Kirkenes. Så vi skal inn i alle norske byer langs kysten og skrive fredsavtale med ordførerne langs veien. Fordi at neste år så er det 15. sommeren vi er i dyreparken, og da blir det kjempestor sjørøverfest i Kjuttaviga. Og det må, da må vi sørge for at alle sjørøverne langs kysten får fritt leide ned til dyreparken. Sabeltann-filmen har et budsjett på 41,5 millioner kroner, og selv om den bygger på Formoes personer og forestillinger, er det andre som har produsert og regissert den. Derfor synes han det er spennende nå å få se bildene. Altså, jeg har jo sett i grunn bilder helt fra starten, men da var det bare sånne enkle blyantskisser, og nå har de blitt tegnet ut, og de har fått farger, og de er i bevegelse, og det er lagt på lyd, så det er klart, det er liksom store øyeblikk hele tiden. Jeg møtte det over meg! Jeg er så stolt over å være pirat!